Hei, hei, og mitt navn Daniel. Og mitt navn Andreas. Og vi nå i Mosjøen og gir dere direkte oppdatering om hva som skjer. Vi ute her på team fra Nordic Mission, og opplever det utrolig spennende å være her. Gjør ikke Andreas? Ja. så i dag har jeg vært ute på byen, og vi har sett Gud gjøre utrolig mange kule ting på byen. Vi har vært ute på torget, de har sånn handelhelg her i Mosjøen. Så det er veldig mange som kommer tilreisende hit, og det er mye folk. Så vi var ute der og hadde gøy på gata, og fikk tak i en sekk og kjøpte noe sål og litt forskjellig, og snakket litt med folk. Så det var koselig. Hva hadde du kjøpt deg? Nei, jeg fant meg en bo med noen som selger pølse, så det ble elgpølse, var det? Ja, elgpølse. Elgpølse. Det blir godt det, i morgen til frokost. Ja, så kjøpte du geitost. Ja, også geitost. Ja, lærte litt om geitost. Det var litt moro. Ja. Så rett etter det, så en av de tingene Andreas fikk for seg, det var at kjøpesenter, ikke sant? Ja, jeg har hatt kjøpesenter hele dagen, men liksom, det var så tungt i byen, så jeg sa til Daniel, nå får vi på kjøpesenteret, der er ungdommene. Ja, han sa det. Så vi får til kjøpesenteret, og whips, så får vi inn i det, og da satt det faktisk 4 ungdommer på en benk, med jenter og gutter, og 13 år, og 16 år, og 18 år, og så tok vi kontakt med ham, så begynte vi å profitere. Og vi profiterte over gutten på rundt 15 år, og allting stemte rett i livet. Blant annet han likte å sykle og sånt, og det stemte. Og han ble så glad, og det åpnet seg opp, og ungdommer bare kom til å si, ja, profiter over meg, eller de som egentlig spår meg, men viser at det her er profitering, at den hellige ånd som gir oss ord. Så det var bare utrolig kult å se hvordan de reagerte der. Og da var det også en jente der som har et ben kortere enn andre, og problemer med ryggen sin, og hun kunne faktisk ikke kreve for med ryggen, synes jeg. Hun kan ikke bøye seg. Nei, hun kunne ikke bøye seg helt ned, for hun hadde ikke kunnet det. Og så ba vi for henne, og beinet vokste ut på henne, og det var helt fantastisk. Og så ba hun på å teste ut, og da gikk hun helt ned i bakken, jenta her. Og gikk helt ned i bakken, så det var veldig kult. Det var liksom overrasket. Wow, ok. Og så var det også en gutt der som hadde knekt fingrene sine og hadde gips. Vi ba han kjente varme, så strømmet inn, og så opplevde han legedom i fingrene sine. Så det var veldig kult. Og så var det en kanin. Ja, så fikk jeg et bilde. Det gjorde jeg egentlig først når vi startet å gå dit, men jeg fikk et bilde av en kanin. Så delte jeg det med hun venninna da. Og hun sa, ja, jeg har hatt kanin, og jeg drevet med kanin, så det stemmer det, ja. Og så fikk jeg bilde av en hvit kanin. Ja, har du en hvit kanin? Ja, hvordan visste du det? Så det var veldig spesielt og veldig kult. Gud er god. Ja, så det var kjempeartig. Jeg ble så oppmuntret av det. Bare liksom, her kommer Andreas med profetisk ord, en kanin, ikke sant? Og så bare rør det hjertet henne, så bare opplevde Gud gjennom ordet kanin. Heftig. Så gikk vi videre derifra til en tilbenk, og som var rett på siden, der på kjøpesenteret i Mosjøen. Og der møtte vi jo to jenter som satt der, som skulle til en annen plass. Da var, ja, under 18 år, noe sånt. Og vi bare tok kontakt og begynte å profitere over dem. Og vi profiterte inn i livet deres. Og jenter ble så oppmuntret og så glad på de profetiske ordene som vi ga, at hun bare begynte å smile og stråle. Så fikk hun kunnskapsord om at hun hadde vondt i ryggen, og det stemte. Og vi ba for henne. Og det viser at hun hadde et ben som var kortere enn andre. Og ganske mye kortere, jeg husker det. Det var rundt 1,5 centimeter kortere. Det var ganske kort, ja. Og så ba vi for henne og fikk venninna til å se på. Så for foten ut bare. Så ble de like langt begge beina. Og det var helt utrolig å se den helbredelsen som skjedde. Og de ble så velsignet jentene. Og vi ba for dem etterpå. Så det var herlig. Så dro vi jo til en tilbenk. Og hva skjedde der, Andreas? Ja, vi dro jo til neste benken. Og de var helt sånn uåpen og ikke ville snakke hele tatt. Jeg husker jeg sa til dem sånn, hei, hva det går an? Ja, hallo, hvem er du? Ja. Og så får Daniel opp at hun ene har vondt i ryggen da. Så han spør om
ja, har du vondt i ryggen? Så sier hun, ja, jeg har faktisk en prolaps i ryggen, så jeg har vondt nå. Ja, ok, skal vi be for deg da, sier Daniel. Hun var ikke så veldig villig til å bli bedt for. Men Daniel sa, ja, jeg trenger ikke å legge hendene på deg eller noe sånt. Jeg kan be herifra, sa han. Så han ba derifra, og etterpå så sa han at du må si noen ord, og så sa hun det samtidig. Og så etterpå der så ble hun 3% likere i ryggen. Ikke 3%, men det var en skala fra 1 til 10, hvor jeg spurte om hvor smerten var. Og da sa hun at det var på ca. 5 når hun satt. Så skalaen gikk ned til 3 etterpå. Ja, 2-3, sa han. Så etterpå der så spurte hun da om hun skulle be igjen, så gjorde hun det. Og det var jo greit. Og så var det fot der, ja? Nei, det var ikke fot der. Ja, men de jentene her, de ble så... vi begynte å nå hjertet deres, ikke sant? Når vi ga dem profetiske ord og ba for dem. Og det er jo noe med at når folk ikke vil bli bedt for, så kan du be på avstand ut og legge handa på dem. Så jeg sa bare til henne, jeg kan bare gi deg en kort bønn, ikke sant? Så jeg bare ga en liten kort bønn, og så whips, så ble det bedre. Og hun jenta, hun kunne bare bøye seg litt grann over, ikke sant? Når hun sto for hun hadde prolapsen. Ja, hun kunne ikke bøye seg noe langt. Det var i hvert fall sikkert. Og etterpå at vi ba, så kunne hun gå mye lenger ned. Selv om det ikke var kjempelangt ned, så var det mye bedre enn hun aldri kunne gjort det før. Så det var herlig. Og de jentene her ble så oppmuntret, begge to, at de endte opp med at de hadde lyst til å invitere Jesus i hjertet sitt. Så 2 høster her i fantastiske Mosjøen. Amen, absolutt. Yes. Så vi bare velsigner videre de to, og takk Jesus. Og hvis du ser på noe, og du har vondt i kroppen din, du har smerter i ryggen eller noe, så vil jeg at du skal legge handa di der det er vondt. Ja. Og så Jesus, vi bare skal be for deg. Så Jesus, skal vi bare strekke handa mot kameraet, Andreas. Jesus, vi bare ber for deg i Jesu navn om helbredelse, du som ser på. Bli helbredet fra angina pectoris forsvinner, skuldersmerter forsvinner, ondt i nakken, bein vekser ut, blinde se, døve hør og lamme gå, Jesus, og døde bereist opp. Vi bare proklamerer frihet i Jesu navn og guddommelig helbredelse akkurat nå for de personer som ser på, i Jesu navn. Og hvis du vil ta det imot Jesus i hjertet ditt, så bare inviter ham i hjertet ditt, han vil bli bedre kjent med deg. Så jeg bare kontakt med oss på Facebook med Andreas eller meg, så skal vi fortelle deg veien til himmelen, men du trenger å vite det. Yes. Eller hva? Det blir lagt ut Facebooken vår på siden, så du kan bare gå inn på info senere, og så ser du Facebook-brukerne der. Absolutt, så det blir kult. Yes, så blessings i det som ser på.